Acho que não vou deixar você sair da minha vida. Sei que você vai gostar de estar no meio dessa briga. O que passou foi bom demais pra nós. Hei, jeg har nå vært med på nasjonal oppstartingskonferanse av E39 Ferjefri Kyststamvei. Noe som jeg synes har vært veldig bra. Her er det veldig god stemning for at man må endelig få på plass en ferjefri kyststamvei som går fra Stavanger til Trondheim. Det er et vanvittig stort prosjekt. Jeg er jo veldig enig i saken og ser alle de store fordelene både for næringslivet, bosetningsmønster, det aller meste med en sånn sak. Men det er jo selvfølgelig noen momenter som jeg som venstremann gjerne vil avklare og belyse litt mer. For det ene er jo å bygge en vei. Det kan man gjøre som veipolitiker, så kan man si at vi skal bygge en vei og ferdig med den. Men skal man være samfunnsbygger, så er det mye mer som må på plass. Det er mange andre aspekter som må tas med i det behovet, noe som noen av innlederne her faktisk har påpekt. Noe av det ene som jeg synes er veldig sentralt, det er jo selvfølgelig miljøet. Det går for eksempel ikke an å bygge en bru uten videre, uten å ta inn over seg. Hva konsekvenser vil dette få for naturen? Hva konsekvenser vil dette få for miljøet? Vi har jo allerede hatt flere store saker som går på uberørt natur i det siste i fylket vårt i Hordaland. Som for eksempel Monstermassen i Hardanger. Her har vi sett eksempler på brospenn over for eksempel Sognefjorden som har vært prosjektert med 400-500 meter høye brotårn. Er det noe som vi har lyst til å akseptere som uten videre? Kanskje, kanskje ikke, men det må uansett belyses. En veldig interessant dansk innleder, Karsten Steen, poengterte at disse store planene som må ses i nasjonal sammenheng må suppleres med lokale planer. De må suppleres med og ikke minst tilpasses lokale forhold som legger kjempeutfordringer på lokalpolitikere. Og da ser jo jeg behov for at nettopp miljøet på et lokalt nivå må tas hensyn til i sånne store prosjekter. Det må aldri overkjøres. Miljøet må til enhver tid ligge til grunn. De tekniske utfordringene, det er for eksempel å krysse fjordet. Det er mange store utfordringer som vi har sett her. Det må løses med kompetanse og kunnskap og innovasjon som kanskje ikke eksisterer i dag. Da må vi som offentlige politikere eller vi som offentlige innkjøpere, vi må ta initiativ til at vi må bestille ting som kanskje ikke finnes i dag. På den måten så må vi skape innovasjon. Vi må få noen til å sette seg ned og klø seg i hodet og tenke at her har vi en stor utfordring, denne må løses, og vi kan løse det på en norsk og en regional tilpasset måte. Her må det en klar prioritering til, og Venstre har vært krystallklar på det, og det synes jeg er kjempebra å ta med seg i valget som kommer, for det vil Hordaland tjene på, og det vil hele Vestlandsregionen tjene på. Ba-ba-da-ye-be-ye, ba-ba-da-ba, ba-ba-da-ye-be-ye, ba-ba-da-ba, ba-ba-da-ye-be-ye, ba-ba-da-ba, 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 ba-ba